Du får ikke hjemmekino med en 55-tommers TV, sånn som her. Heller ikke hvis den hadde vært 65-tommer. Hvis du ser på det lerretet her, så det på 140-tommer, og da begynner vi å snakke. Og med projektoren Epson TW9400, så blir bildet også meget, meget bra. Men det koster litt, men så smaker det også. EH-TW9400 toppmodellen til Epson når vi snakker hjemmekino-projektorer. Den koster 33 000 kroner, det mye penger, men så får du også et kjempesvært og kjempebra bilde. Du kan bare glemme å få så stort bilde som dette her fra noen TV i hele verden. Samtidig så viser da projektoren hvor bra bildet kan bli med projektor. Og det til tross for at dette faktisk ikke en ekte 4K-projektor. I stedet så bruker den noe vi kaller pixel shifting. Den har et vanlig 1080 HD-panel, og så tar den og forskyver hele bildet med en halv pixel diagonalt, og så står den og veksler frem og tilbake mellom de to posisjonene, sånn at den for øyet så ser det ut som at den tegner opp et bilde da, som har dobbelt så høy oppløsning som 1080p. Og selv om det ikke ekte 4K, så har den så mye bra å by på, spesielt med motorisert optikk, linseminne, sånne ting. Og det veldig praktisk for et bredskjermslerret som her. For da kan du lage en innstilling for 21:9-bildet, hvor du fyller bildet helt når filmen tillater det. Men hvis du da setter på en 16:9 widescreen-film, så vil du se at bildet plutselig går over kanten, oppe og nede. Da zoomer du bare ut igjen, og så lagrer du det i et annet minne, og så kan du sitte og switche mellom de to minnene utifra hva slags innhold du ser på skjermen. Det genialt, og det noe alle projektorer over et visst kvalitetsnivå bør ha. Og en annen ting at den så godt som fullstendig kalibrert rett ut av esken. Vår kalibreringsekspert, han tok en titt på den, justerte litt her, litt der, et knepp her, et knepp der, bare for å få en sånn smakk helt perfekt, men det strengt tatt ikke nødvendig. Det bare å kjøpe projektoren, ta den med deg hjem, smell opp et hvitt lerret og la det stå til, og du har et kjempebra bilde. Den har riktig nok en konkurrent som heter BenQ W5700, og den kan skilte med 4K oppløsning på lerretet. Den har også bare 1080p panel og bruker samme type pixel shifting som Epson projektoren, men den pixel shifter både vertikalt og horisontalt og klarer da å firedoble antall piksler. Men BenQ projektoren har ikke motorisert optikk. Den har ikke linseminne. Og siden det en DLP-projektor, så har den et blassere svartnivå enn Epson-projektoren. Og det som kult med en projektor som har skikkelig svartnivå, at du i tillegg kan aktivere dynamisk iris, som vil si at det et linseelement som struper lyset litt i projektoren, for å lage enda svartere svart, men da på bekostning av lysstyrken. Så det vil si at han i mørke scener så struper han litt, i lyse scener så åpner han litt. Men hvis den svart nok fra før, så vil du ikke se at den står og jobber i samme grad som hvis du har et blassere svartnivå, for da står den irisen og jobber og pumper hele tiden, sånn som for eksempel med BenQ-en, hvor den i tillegg bråker litt også. Epson-projektoren har en lillebror som heter TW7400, som har mye av den samme teknikken til en billigere penge, men der skal du passe deg litt, for den har ikke dynamisk iris, så den har litt blassere svart. Og skal du ha en ekte 4K-projektor, så må du opp i det dobbelte av hva Epson-projektoren koster. Da får du for eksempel en JVC-projektor, som har enda litt svartere svart enn Epson her, men da må du også belage deg på å virkelig gå for svarte vegger, svart tak, ha det mørkt hjemme for å få utbytte av det ekstra svartnivået. Og så får du ekte 4K da. Men igjen, dobbelt pris, og spør du meg, så Epson TW9400 antageligvis
det aller, aller beste kjøpet du kan gjøre I high-end-klassen I dag. 33 000 kroner masse penger, men det vel verdt det hvis du skal ha ekte kino hjemme. Husk å skru av lyset og les hele testen på våre hjemmesider.